Miss, hvor vi skal ta en titt på den nye Peugeot E3008. Den første virkelig store elbilsatsingen til Peugeot. Nå har vel ikke jeg sittet i en Peugeot siden jeg en gang i tiden eide en Peugeot Partner varebil. Så dette er litt mer nice. Mekaniske, ikke elektriske seter. Det samme går for seteryggen. Litt tøft ratte her, synes jeg. Og førerdisplayet. Oversiktlig. Her tenker jeg at du ikke trenger en head-up, fordi displayet er over rattet. Head-up her blir vel overflødig, litt sånn som på Cupra og Volkswagen. Dette var en litt annerledes kupé, et annerledes instrumentpanel, og jeg tror faktisk jeg liker det. Jeg synes det er intuitivt. Men, hvorfor i all verden skal vi ha en startknapp i det hele tatt? Og til dere lydinteresserte, fokal anlegg. Og vi vet at fokal lager sine egne høyttalerelementer, så jeg forventer at dette ikke bare er en branding, men at fokal faktisk har laget høyttalerelementene. Bagasjerommet er drøyt 500 liter, men kupéformen her stjeler mye bagasje. Så dette her er litt knapt for en familie, vil jeg påstå, i hvert fall som en nummer 1 bil. Vi får åpne panseret her da. Ja, her var det gammeldags. En sånn luring her. Minner meg om Nissan Leafen min. Uansett, ikke noe frunk. Bare masse rot. Jeg skjønner ikke det. Hvem er det som ikke lager elbil med frunk i dag? Peugeot E3008 starter på ca. 430 000 kroner med forhjulstrekk. Leveres ut til kunder til våren allerede. Rekkevidden er ca. 520 kilometer.